Hei og velkommen til en ny vlogg. Det er 12. desember, som betyr at vi er halvveis til jul. Og jeg har nettopp vært på butikken, fordi jeg hadde jo ikke noe mat igjen. Eller jeg har jo mat igjen, men jeg tror mye av det er gammelt. Nå, først skal jeg ha med et glass vann, og så skal jeg ta inn og ut av oppvaskmaskinen. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow. Nå skal jeg prøve noe nytt. Jeg skal prøve den her. Aldri prøvd før. Oi, satan. Greit, greit, jeg finner meg. Det jeg tenkte å lage til frokost var omelett. Altså, jeg egentlig så tåler ikke jeg egg, men det driter vi. Lager omelett og cottage cheese. Og så tenkte jeg å steke litt bacon og vegetarpølse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and light. Misfortune seemed as loud. We got into a drifted bag and then we got upside. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Nå er klokka fire. What the fuck is my lipsyl? Åh, jeg har nettopp dusset. Tatt med ansiktsmaske fordi jeg tenkte at det trengte jeg, så fuck det liksom. Neida. Jeg vet ikke helt hva dagen går til enda, men i morgen skal jeg i hvert fall til Oslo igjen for å filme med Splay med Vita. Så det blir veldig roligt. Og hvis noen lurer på hvor den maska her er fra, så er den fra L'Oreal. Det er den blå. Jeg vet ikke hva jeg skal nå. Jeg tror jeg bare ser på YouTube og gjør det vanlig, og så finner jeg ut hva som skjer. Og så finner jeg på et eller annet etterpå. Det er sånn livet mitt her. Venter til det skjer noe. Og jeg har begynt å se på Black Mirror, og det er det beste jeg har gjort. Det er så mørkt ute. Jeg har ikke åpnet kalenderen min på flere dager, så det må jeg faktisk finne på. Så noen ganger lurer jeg på om dere ser at jeg har blå øyne, eller om det er bare vipp meg i veien. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Nå driver jeg og prøver noe nytt. Jeg så Anniken Jørgensen gjorde det her. Så tenkte jeg, why not try? Så jeg ser som at jeg er 5. Føner det helt tørt, og så skal vi se om det blir bra. Jeg tviler på at det blir bra, fordi mitt hår blir aldri bra på noen ting. Så jeg er så glad for at bestefar hjalp meg å henge opp det der sminkespeilet her. Fordi ikke at jeg sminker meg her, men det ser bare så fint ut når jeg kommer hjem og bare sånn, this lighting. Ja. Yeah. Altså, jeg tror det har kommet ut av dritlang tid før det tørker, så det er det at jeg lurer på om jeg kan spise hos mamma og pappa i dag, men ingen av de svarer meg. Så betyr det at de liksom har spist, eller? De svarer meg ikke. Hallo. Hallo, har du spist? Det er bare å komme av det. Ja vel, og be mer av. Ja, dette blir fint. Gud. Åh, unnskyld meg. Så det hårgreiene funket jo rimelig dritt. Nei. Jeg tror Anniken har litt mer tekstur i det håret sitt som hun kan gjøre litt med. Jeg har ikke det. Så nå skal jeg bare fikse meg, holdt jeg på å si. Jeg skal kle på meg, så skal jeg dra til det, og så snakes. Hei, bror, det er kanelen så sykt. Hei, det er snakes! Fikk du klage i bank nå? Hæ? Hei alle sammen, nå så er det 14. desember, som betyr at den blomsten de tre siste dagene har ikke gått så veldig bra, og det har jeg veldig dårlig samvittighet for, fordi jeg føler at jeg feilet da, det er sånn hva jeg mener. Men nå er jeg redd, jeg kom hjem i dag fra Oslo, så i går så det var liksom ikke noe som skjedde sånn filmmessig.
Jeg liksom har ting litt sånn utenfor kamera, om dere skjønner. Jeg vil ikke dra opp det kamera hele tiden. Og det sier jeg veldig ofte, men det er fordi jeg vil så gjerne ikke utsette folk for filming hele tiden. Men i dag, holdt jeg på å si, nå er klokka 8 på kvelden. Og jeg skal nå, for nå er jeg hjemme hos foreldrene mine. Og nå skal jeg snart til Katinka, for Katinka er endelig hjemme fra Trondheim. For hun har jo flyttet til Trondheim, så det blir deilig å se henne igjen. Og nå er jeg nødt til å ha vært ferdig med å handle julegaver også på nett. Så det blir veldig deilig. Jeg er litt redusert i dag. Jeg er litt sliten. Jeg har det bra, så det er bra. I morgen skal jeg på julebord, og det blir alkohol innblandet, så jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet av det. Også på søndag skal jeg til Sverige, så det kan jeg filme. Sverige hele tiden, egentlig. I hvert fall frem til jul så skal jeg være god på vlogmøst, det er jeg bestemt for. Jeg har vært veldig stolt av innsatsen hittil, frem til de 30. dagene nå, da er jeg blitt sånn, hva gjør du? Yeah! Jeg skal på dass og drite, og så skal jeg dra til Katinka etter det. Heng med!